Nei, men så var det det med at han er ja, alene. Ja, men går... Han skulle vel angripe på uansett. Ja. Å, Gud, han angriper deg. Han er der. Aaaaah! Så stygg du er, min mann! Det er åpent. Jeg gikk så øyklig. Oh my god. Jeg sov ikke. Så du hun ikke? Nei. Oi, oi, oi.